Jeg har lyst til å begynne med en påstand. Og den påstanden det at det å være kristen, det å bli skuffet. Og det kanskje en litt merkelig påstand å komme med. Særlig på UL, en festival der 1000 ungdommer samlet for å lovprise den kristne Gud. Sett fra et misjonsperspektiv det vel heller kanskje ikke veldig heldig med en sånn påstand. For hvem vil vel bli kristen dersom det innebærer skuffelse? Men jeg tror påstanden sann. Og jeg tror veldig mange kristne har tenkt tanken. Ja, kanskje har du selv til og med tenkt tanken. Temaet for dagens morgenmøte det påskeaften. En dag som lite beskrevet i evangeliene. Det vi imidlertid vet at Jesu disipler var redde. Av frykt for jødene hadde de barrikadert seg inne i et lokale. Og jeg tror på historien. Jeg tror de var redde. Men jeg tror de var minst like skuffet som de var redde. Her hadde de forlatt sitt gamle liv med yrker og det hele, og fulgt etter en mann i 3 år, fordi de trodde at han på et eller annet vis var en slags redningsmann, en profet, kanskje til og med Messias. Men nå var Jesus død. Game over. Vi snakkes aldri. For et antiklimaks. For en skuffelse. Som sagt så vet vi ikke så mye om påskeaften. Denne dagen mellom Jesu korsfestelse og oppstandelse. Og vi skal derfor se på en annen bibeltekst som viser oss hvordan troen på Jesus iblant resulterer i skuffelse. Vi skal til Johannes 11 og teksten om Jesus og Lazarus. Jeg skal lese litt av teksten. En mann som het Lazarus var blitt syk. Han var fra Betania, landsbyen der Maria og hennes søster Martha bodde. Det var Maria som salvet Herren med fin salve og tørket føttene hans med håret sitt. Lazarus, som lå syk, var hennes bror. Søstrene sendte bud til Jesus og sa, «Herre, han som du så glad i, syk.» Og da Jesus fikk høre det, sa han, «Denne sykdommen fører ikke til døden, men til Guds ære, for ved den skal Guds sønn bli herliggjort.» Jesus var glad i Martha og hennes søster og Lazarus, og da han hadde fått høre at Lazarus var syk, ble han enda 2 dager der han var. Deretter sa han til disiplene, «La oss dra tilbake til Judea.» Da Jesus kom fram, fikk han vite at Lazarus alt hadde ligget 4 dager i graven. Betania ligger like ved Jerusalem, omtrent 15 stadier fra byen, og mange av jødene var kommet til Martha og Maria for å trøste dem i sorgen over broren. Da Martha hørte at Jesus kom, gikk hun for å møte ham. Maria ble sittende hjemme. Martha sa til Jesus, «Herre, hadde du vært her, var ikke broren min død?» Så Lazarus, Maria og Marthas bror, han var blitt syk. Og søstrene sendte derfor bud til Jesus om dette. Og Jesus, han må tydeligvis ha vært en nær venn av Lazarus, for Lazarus beskrives som han som Jesus var så glad i. Men til tross for denne beskjeden fra Martha og Maria, så velger Jesus å vente 2 dager før han og disiplene vender tilbake til Judea, til Lazarus. Og da Jesus omsider kommer fram, så får han vite at Lazarus alt har ligget i graven i 4 dager. Og det kan virke som en litt ubetydelig detalj i teksten, men den faktisk ganske viktig. Ut fra jødiske kilder så vet vi at det på denne tiden var vanlig å tenke at sjelen til et menneske forsøker å trenge inn i kroppen igjen de første 3 dagene etter et dødsfall. Men på dag 4, når kroppen begynner å råtne, så forlater sjelen kroppen for godt. Med andre ord det ikke lenger noen tvil. Lazarus død. Og nettopp derfor Martha fullstendig knust. Hun går for å møte
Jesus og kommer med det som må sies å være ganske knallharde ord. Konfronterer Jesus og sier, «Herre, hadde du vært her, var ikke broren min død.» Og fortvilelsen til å ta og kjenne på. Og Martas ord, de gir gjenklang selv i dag, selv 2000 år senere. Dersom du hadde vært her, Jesus. Eller for å si det med et språk med typisk vår tid. Dersom du i det hele tatt finnes Gud, så ville ikke faren min blitt syk. Foreldrene mine ville ikke blitt skilt. Jeg ville ikke følt meg så utrolig ensom og alene. Hadde du bare vært her, Herre, dersom du i det hele tatt finnes Gud. Og Martas ord til Jesus, det har gitt gjenklang også i mitt eget liv. I 2014 var jeg etter 3 fantastiske år ferdig på Drottningborg videregående skole. Og den påfølgende høsten begynte jeg å jobbe som miljøarbeider på samme skole. Planen var å ta et årsstudium på NLA Gimlekollen, sånn som alle miljøarbeidere gjør, for å få spenn. Være miljøarbeider, og så flytte til Oslo året etter for et teologistudier på Fjellhaug. Jeg hadde en flott kjæreste, Maren Louise, og jeg håpet at vi kunne gifte oss. Future so bright I gotta wear shades, som ungdommen sier. Jeg var litt usikker på hvor den skulle lande, men nå får jeg bare stå i det. Uansett så begynte jeg å føle meg litt slakk da skoleåret startet opp i august. I tillegg hadde jeg vondt forskjellige steder i kroppen. Jeg var miljøarbeider sammen med en kompis, Erlend, og omtrent hver morgen klagde jeg til han over smerter på nye merkelige steder. Jeg hadde vondt i magen, i ryggen, og de mest intense smertene satt i tannkjøttet og alle ting. Jeg ble andpusten og småsvimmel av å gå opp trapper, og så ble jeg helt utkjørt av å trene. Da jeg spilte fotball med personalet, måtte jeg til slutt bare stå i mål, for jeg orket ikke å ta et eneste løp til. Og formen ble aldri særlig mye bedre, så i oktober bestilte jeg, bestilte jeg en legetime på et lite legesenter i Grimstad. Jeg var redd jeg hadde fått kyssesyken, og tok derfor en blodprøve. Og det var en sånn hurtigtest, så etter et kvarters tid så fikk jeg vite av sykepleieren som tok denne testen at kyssesyke, det har du ikke. Så letta dro jeg og Maren Louise derfra og til Sørlandssenteret for å unna litt shopping. Samme kveld ble jeg ringt opp av sykehuset i Arendal. Og med en gang jeg tok telefonen, var det som jeg fikk et stikk, et sånt ekkelt søkk, rett ned på brystet, i magen. Sykepleieren som hadde tatt blodprøven av meg, hadde sendt prøven til Arendal sykehus for litt mer avanserte tester, bare for sikkerhets skyld. Og nå kunne en ganske stressa mann på den andre siden av telefonsamtalen fortelle meg at jeg måtte reise inn til Arendal sykehus med en eneste gang. Hva slags sykdom de mistenkte at jeg hadde, det ville han ikke si noe om. Men det var nok lurt å ta med seg en toalettmappe. Jeg, Maren Louise og hennes mor, Ingunn, dro bort. Og da vi kom bort, ble vi møtt av en fryktelig seriøs gjeng. Heller ikke disse ville si så mye til meg om hva de frykta at jeg hadde, hva slags sykdom jeg hadde. For det var fortsatt noen prøver som skulle tas. Men de fortalte meg at sjansen var stor for at jeg var alvorlig syk. Og etter en natt med mye tårer og lite søvn, så kom en lege inn på rommet der jeg lå. Og jeg husker en veldig søt lege, men var veldig, veldig preget av stundens alvor. Han klarte så vidt å se meg i øynene da han ga meg beskjeden. Du har leukemi. Blodkreft. Jeg ble sendt i ambulanse til Rikshospitalet, der behandlingen skulle komme i gang så fort som mulig. Og akutt lymfatisk leukemi, som er den varianten av sykdommen som jeg hadde, det er en sykdom der relativt store sjanser for å bli friska. Omtrent 4 av 5 barn overlever sykdommen.
Men jo eldre det jo mindre sannsynligheten for å bli frisk. Som 19-åring så var det fortsatt gode odds. Sjansen for å bli frisk var fortsatt stor. Men det en ganske ekkel sykdom, i den forstand at det ikke en sykdom du dør med, men det en sykdom du dør av. For å overleve du nødt til å bli kvitt sykdommen. Og derfor behandlingen ganske knallhard og temmelig primitiv. Det handler om å bli pumpet med cellegift. Og heldigvis for meg så gjorde cellegiften virkelig jobben sin. Etter kun 2 uker så var det ikke en kreftcelle å se i beinmargen min. Og det var fantastiske nyheter. Det hadde vært over 90% av cellene var kreftceller, og så på 2 uker så var alt borte. Fantastiske nyheter. Men svært mange av de med denne sykdommen, de blir kvitt sykdommen på et eller annet tidspunkt. Det legene redd for, det at sykdommen skal komme tilbake igjen. At man skal få det som kalles et tilbakefall. Og nettopp derfor skulle jeg få intensiv behandling med cellegift i et år, med mye tid inn og ut av sykehus. Og etter dette så skulle jeg gå over på vedlikeholdsbehandling i form av tabletter i et halvannet år til. Så 2,5 år med behandling til sammen. Hele veien skulle jeg til hyppige kontroller, slik at de kunne se at jeg responderte bra på behandlinga, men også for å sjekke at jeg ikke fikk tilbakefall. Og til å begynne med var ikke ting så verst. Jeg har med et bilde av dette, som vi skal få opp på skjermen. Der, vet du. Her har jeg nettopp skallet meg, etter at jeg begynte å miste håret omtrent 3 uker i behandlingen. Det var en helt merkelig opplevelse. Plutselig så, husker jeg lå i senga, så plutselig kunne jeg bare dra sånne store bunter ut av håret. Helt vilt. Uansett er jeg for øvrig avbildet her sammen med min mor, som sitter i salen, og som ser i overkant glad ut for at sønnen har fått kreft. Spør du meg? Neida. Sorry, mutteren. Jeg bare kødder. Jeg kunne ikke dy meg. Men på dette tidspunktet så var formen ganske bra. For jeg gikk på noen medisiner som døyva kvalmen og gjorde at jeg fikk en voldsom appetitt, faktisk. Jeg husker at jeg hadde fortært en gigantisk takeaway-pizza på Rikshospitalet, spist meg ordentlig god og mett, og så kom det en Grandiosa-reklame på TV-en sånn 5 minutter etterpå, og jeg tenkte, fy fela, nå hadde det gjort seg med Grandis, ass. Så jeg var veldig vanvittig appetitt. Men senere på høsten så måtte jeg trappe ned på de kvalmestillende tablettene. Og legene de sa at jeg trolig kom til å føle meg verre. Og det tidenes underdrivelse, fordi jeg ble dårlig. Jeg ble fryktelig, fryktelig dårlig. Jeg var konstant kvalm og slet med å få i meg mat. Etter hvert måltid, nesten hver matbit, så dyttet jeg ned på sånne små grønne friskpastiller og prøvde å tenke på noe som ikke gjorde meg kvalm for å holde på maten. Cellegiften slo meg fullstendig ut. Det ene målet jeg hadde for dagen, å hente posten i postkassa rett utenfor huset, det orket jeg ikke alltid å gjennomføre. Jeg mistet all muskelmasse, og klarte derfor ikke å gå i trapper. Jeg måtte klamre meg fast til gelendret, og der det ikke var gelender, så måtte jeg ake meg ned på rumpa. Det hele var ganske uverdig. Jeg husker jeg dro på besøk, og til Maren Louise besøkte hun på Sagavold Folkehøyskole. Det dummeste jeg har gjort, fordi jeg skremte jo livet av hele gjengen der, for jeg så ikke ut, det var en ting, men der også var jeg så kvalm og så dårlig, og bodde nede i en kjeller hvor jeg måtte ake meg ned på rumpa. Jeg husker jeg bare ba til høyere makter om at, ikke vær snill, nå må det ikke komme noen elever. Men har vi et bilde til av hvordan jeg så ut på dette tidspunktet. Og her jeg avbildet sammen med katten Sigbjørn, en vanvittig trofast venn, som nylig avgått med døden, eller avlivet av mine foreldre, blir det mer riktig å si. Vi lyser fred over ditt minne. Uansett så fikk jeg et voldsomt oppsvulmet ansikt på grunn av de medisinene jeg gikk på, så jeg ser jo egentlig ganske svær ut, men som dere kan se på armen min der, så det ikke så mye fett på kroppen. På det verste veide jeg, som 1,90 høy, 55 kilo.
Og som om de fysiske plagene ikke var nok, så var det tøft også mentalt. For jeg ante ikke hvor lenge jeg ville føle meg så kvalm. Ville det vare i 2,5 år gjennom hele behandlingen? Og hva om jeg får tilbakefall? Den høsten jeg fikk kreft, var jeg nettopp fylt 19 år. Jeg hadde alle muligheter foran meg. Men i stedet for å være på folkehøyskole, eller å reise verden rundt, eller jobbe som ettåring, hadde jeg flyttet hjem til mamma og pappa, og lå rett ut i sofaen hver eneste dag. Og nettopp derfor resonerer Marthas ord med meg. Herre, hadde du vært her? Jesus, hadde du vært her, så hadde jeg aldri blitt alvorlig syk. Men selv om jeg kan relatere meg til Marthas ord, fikk jeg aldri noe behov for å skylde på Gud oppi det hele. Og det skjedde ikke fordi jeg hadde bunnløs tillit til Gud og hans veier. Tvert imot så var troslivet mitt ganske dødt. Jeg tror det skjedde fordi jeg oppdaget at det relevante spørsmålet å stille seg i møte med lidelse ikke er hvorfor meg, men hvorfor ikke meg? Det er nemlig ikke mange minutter man trenger å bruke verken i historiebøkene eller på det store internett for å finne ut av at den verden vi lever i, den suger. Ukraina-krigen er selvfølgelig et nærliggende eksempel. At små barn får beinkreft og andre møkkasykdommer er et annet. Og gitt at det skjer onde og grusomme ting i livene til andre mennesker, så er det egentlig ingen grunn til at jeg skal slippe fri. Det er ingen grunn til at jeg skal ha en spesiell beskyttelse. Nei, det å være kristen er ingen garanti mot å slippe lidelse. Det å være kristen er derimot å erfare at, ja, som folk flest, at livet iblant kan være skikkelig dritt. Ok, tenker kanskje du. Men hva med de bibelversene som sier at vi ikke skal bekymre oss for morgendagen? Hva med salmisten som sier at Herren er min hyrde, jeg mangler ingenting? Hva med profeten Jeremias ord om at Gud har fredstanker for oss og ikke ulykkestanker? Og det er her vi rykker tilbake til start. For hvis du, som meg, tror at disse bibelversene er sanne, så er det en betydelig sjanse for at du blir skuffet. Let's face it, iblant er det en betydelig avstand mellom Bibelens løfter og vår hverdag. Og denne digre kløften mellom Bibelens løfter og livet slik det faktisk er, kan få selv rogalendinger til å tvile på Gud. For betyr ikke dette at Gud ljuger? At Gud ikke holder sine løfter? At Gud ikke er trofast? Svaret på disse spørsmålene er og må være nei. Hvis ikke Gud er trofast, hvis ikke Gud er kjærlighet, ja, da kan vi like gjerne gi opp hele troen. Men selv om Gud er kjærlighet, betyr det ikke at vi alltid opplever denne kjærligheten. Det er ikke alltid vi ser den i våre liv. For en av Bibelens mange gåter er nemlig at den Guden som har åpenbart seg, som har vist oss sin kjærlighet, han skjuler seg. Gud åpenbarer seg i sin skjulthet. Og det høres egentlig ut som en motsetning. Å åpenbare betyr at man skal avdekke noe, altså at man skal få se det som man før ikke har kunnet se. Man skal få se det som tidligere har vært skjult. Så hvordan kan Gud åpenbare seg skjult? Det høres ganske merkelig ut, men det er likevel sant. Ja, det er faktisk typisk Gud å skjule seg. Det har vi masse eksempler på fra Bibelen. Vi skal se på noen av dem. Da Moses møter Gud på toppen av Sinai-fjellet for å motta de 10 bud, skjuler Gud sitt ansikt. Herren sa, «Se her er et sted tett med meg. Still deg der på klippen. Når så min herlighet går forbi, vil jeg la deg stå i klippekløften,
og jeg vil dekke deg med håndflaten til jeg er kommet forbi. Så vil jeg ta hånden bort, da kan du se meg bakfra, men ansiktet mitt kan ingen se. Og profeten Jesaja, han roper ut, «Sannelig, du er en Gud som skjuler seg, du Israels Gud, du frelser.» Og så kan man selvfølgelig si at dette er det gamle testamentet, og at Jesus i det nye testamentet viser oss hvem Gud er. Og det er selvfølgelig helt sant. Men også åpenbaringen av Jesus er jo på mange måter skjult. For flere ganger i evangeliene kan vi lese at Jesus ikke vil at folk skal få vite hvem han er. Etter at han har gitt synet tilbake til to blinde, sier han strengt til dem. «Se til at ingen får vite dette.» Og til og med Jesu lignelser, som vi ofte tenker på som et genialt pedagogisk verktøy, en nydelig måte å forklare hva himmelriket er på, sånn at vi, ikke alltid så smarte mennesker, kan forstå det. Selv de lignelsene bruker Jesus for å skjule seg, for å skjule sitt budskap. Til disiplene forteller Jesus at han taler til mennesker i lignelser, fordi de ser uten å se. De hører uten å høre eller forstå. På dem blir dette profetordet av Jesaja oppfylt. Dere skal høre og høre, men ikke forstå. Se og se, men ikke skjelne. Viktigst av alt, den hendelsen som fremfor alt viser oss hvem Gud er, den er også skjult. Når Jesus dør på korset, så dør han som en skjult herre og frelser. Vi som tror kan si at ja, der henger Jesus, verdens herre og frelser. Men det ser jo ikke sånn ut med det blotte øyet. Jesus ser ut som en simpel tyv som blir henrettet på samme vis som andre forbrytere. Skilte jødenes konge og denne kronen av torner, det er åpenbart ironisk. De fleste som er vitne til korsfestelsen aner ikke at han som er naglet fast til korset på Golgata, han har skapt himmel og jord og holder hele verden oppe. Det er altså et gjentagende trekk ved Gud at han ikke åpenbarer seg i sin herlighet med brask, bram og pyroshow. Han åpenbarer seg i sin skjulthet. Og vet du hva? Merkelig nok så er det gode nyheter. I den perioden da jeg var syk, hadde jeg ikke særlig mange erfaringer av at Gud var spesielt til stede i mitt liv. Jeg hadde selvfølgelig hørt mange historier om mennesker som hadde opplevd Guds nærhet på en spesiell måte i en tung periode. Men for min del var det ikke sånn. Jeg husker at jeg tenkte at det var kjedelig at jeg ikke kjente på dette gudsnærværet. Litt for min egen del, men også litt for at jeg tenkte at det kunne være et kraftig vitnesbyrd overfor andre mennesker. Hvis jeg til syvende og sist skulle ende opp med å bli teolog, kunne jeg jo fortalt dette vitnesbyrdet på UL. Men etter hvert så har jeg tenkt at nei, kanskje er det et like sterkt vitnesbyrd at jeg kan si at selv om jeg ikke følte at Gud var der, så tror jeg at han var der. For hva Gud gjør, og hvem Gud er, kan jo ikke styres av hva jeg eller deg måtte tenke og føle til enhver tid. Det er faktisk skikkelig viktig at det ikke settes et likhetstegn mellom våre erfaringer og Gud og hans handlinger. For da hadde det jo vært sant da, at dersom du ikke føler at dine synder er tilgitt, så er det ikke tilgitt. Da hadde det vært sant da, at dersom du ikke føler at Gud elsker deg, så elsker han deg ikke. Da hadde det vært sant da, at dersom du føler at Jesus ikke har all makt på himmel og på jord, så har han det faktisk ikke. I Hebreerbrevet står det, men tro er full visshet om det en håper, over bevisning om ting en ikke ser. Selv om den kristne troen ikke er blind,
så innebærer kristen tro iblant å ikke se. Og nettopp derfor er nyhetene om at Gud skjuler seg en befrielse. Det befrier oss fra å stole på våre erfaringer. Erfaringer som går opp og ned, hit og dit, og som er all over the place. Og det gjør at vi sitter igjen med det mest sentrale. Nemlig troen. Tilliten til at Gud er den han sier han er, på tross av det vi erfarer og opplever. At Gud åpenbarer seg på en skjult måte, betyr ikke at vi aldri kan erfare Guds kjærlighet og tilstedeværelse. Det er heldigvis mange kristne som kan fortelle at de har fått oppleve dette. Ja, de har fått sett et lite glimt av livet slik det opprinnelig var ment å være. Et lite glimt av himmelriket. Og dette glimtet, denne smaken av himmel, får vi også se i historien om Lazarus. For teksten slutter jo ikke med Martha og Marias sorg. Den slutter med at Lazarus vekkes opp. Lazarus, kom ut, sier Jesus. Og så gjør søren meg Lazarus det. Det ender godt. Også for meg endte det godt. Kvalmen ga seg etter ca. 10 måneder. Jeg har vært kreftfri i snart 9 år og hadde min siste kontroll på Rikshospitalet i januar 2021. I dag er jeg gift med Maren Louise, og vi har et crazy søtt barn som heter Clara. Og det prøver jeg å takke Gud for hver eneste dag. Men selv om det endte godt for meg, så er jo ikke min historie ferdigskrevet. Og det er egentlig ikke Lazarus sin heller, når vi er ferdige med å lese kapittel 11 av Johannes evangeliet. Jesus gjør et helt vanvittig mirakel, men det er jo på mange måter bare et midlertidig mirakel. Lazarus dør på et senere tidspunkt. Vi aner ikke når, vi aner ikke hvordan, men vi vet jo at han har dødd. Og selv om jeg i dag er frisk, så skal jeg også en dag dø, med mindre Jesus kommer igjen for den tid, eller at jeg blir tatt opp til vår Herre fordi jeg vandret tett med han, sånn som Enoch i det gamle testamentet. Det ville vært dumt å utelukke det, selvsagt. Men per nå mener nok hverken jeg eller de som kjenner meg godt at det er veldig sannsynlig. Uansett er poenget mitt dette. Selv om mirakler og helbredelser kan skje, og Gud svarer på våre bønner, så lever vi fortsatt i en verden som er preget av sykdom, annen elendighet og til slutt døden. Det er lite vi vet om fremtiden, men er det noe som er ganske sikkert, selv for en kristen, så er det at vi skal dø. Vi sitter fortsatt igjen med den siste og største fienden. Døden selv. Og alt dette vet selvfølgelig Jesus. Så når Martha konfronterer Jesus med sin sorg over Lazarus død, over hennes brors død, så sier ikke Jesus til henne, ta det helt med ro. Jeg skal se å få vekket opp broren din, bare gi meg et par minutter. Eller, sorry at jeg kom litt sent. Jeg skal se å få vekket ham opp. Nei, han tar seg tid til det aller viktigste først. Han peker mot en oppstandelse og et liv som er så mye større enn det livet han er i ferd med å oppvekke. Jesus sier til henne, «Jeg er oppstandelsen og livet. Den som tror på meg skal leve om han enn dør. Og hver den som lever og tror på meg, skal aldri i evighet dø.» En setning man ofte hører er, «Så lenge det er liv, er det håp.» Men jeg hørte et sted at det motsatte er minst like sant. At så lenge det er håp, er det liv. For dersom du ikke lenger har noe håp om at livet skal bli bedre, dersom livet ditt faktisk er håpløst, ja, da har du ikke lenger noe å leve for.
Som kristen har du alltid et håp. Et håp om at Gud skal gripe inn her og nå, i din hverdag, i ditt liv. Et håp om at du skal få erfare Jesu godhet og omsorg for deg, sånn som Lazarus fikk oppleve. Men enda viktigere, som kristen har du et håp som ingen mennesker, ingen hendelser i dette livet kan ta fra deg. For håpet, det gjelder faktisk ikke det livet du lever i dag. Og nettopp derfor er den påstanden jeg begynte med, at det å være kristen, det å bli skuffet, det er en påstand, det er en sannhet med modifikasjoner. For som kristen blir du til syvende og sist ikke skuffet. For jeg lover det, livet vinner. Livet vinner i morgen, første påskedag. Og derfra ut vinner livet, igjen og igjen. Uansett hvor mange baklengsmål du har sluppet inn underveis i kampen. Så død, hvor er din brodd? Død, hvor er din seier? Amen.